Ylvisåker, Vegard Ylvisåker, stiller det store spørsmålet. Hvordan henger egentlig alt dette sammen? How I wish I had known. How you? I would have known the answer to the universe. Ordfag hele sommeren på P3. Ordfag med Ylvis på P3. Jepp, det er helt korrekt. Ordfag på P3. Her er vi. Hei, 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 hei. Det er tirsdag, det er 4. juli, og det er bare begynnelsen på vårt lange eventyr, Vegard, som skal vare ut i 6 uker. Tusen takk. Mitt navn er altså Bård Ylvisåker. Jeg er broren til Vegard Ylvisåker som står ved siden av meg. Tusen takk. Snakk kort om deg selv. 3 stikkord. Jeg er. Mørk. Jeg er. Ofte forvekslet med en innvandrer. Og jeg er. Et snilt menneske. Ja, 2 ting om utseende, 1 ting om innhold. Sånn er verden blitt. Vi hadde en liten sånn her artig sak med Mine her nå nettopp. Jeg vet ikke om folk fikk det med seg. Hun trodde det var en teknisk feil. Vi bare holdt kjeft for å være kjipe. Sånn er vi. Sånn er vi. Sånn er vi som dynamiske, men greier å ha med å gjøre. Du, vi snakket med Klaus Onsdag i går. Fikk det smarte trikset om at vi tripset heter det vel, om at vi ikke skulle snakke munn på hverandre, og dermed skulle velge en programleder. Ja, og vi skulle avgjøre det med stein, saks, papir. Vi kan gjøre det med en gang, så blir vi ferdig med det. Klar? 2. Da fikk jeg saks, og Bård fikk papir. Det vil si at saks klipper papir, og da er jeg programleder for i dag. Et dårlig valg av tilfeldighetene, men det er greit. Ja. Men vi får en sang her nå. Det er Ring meg når du skal på stranda. Vi kan prate som om regningen aldri kommer. Carpe diem, piano der altså. Jeg får aldri nok av prate som om regningen aldri kommer. Og den kommer til å gå hele sommeren, og I love it. I love it. Du, jeg har sett en liten dokumentar med de guttene. De er utrolig smarte folk. Det kan hende. Jeg har ikke sett den. Men de er det for det. Ja. I dag skal vi, som vi sa til, eller skulle ha sagt til Mina i dag, så skal vi rett og slett prøve et nytt konsept. Med enorm fallhøyde. Enorm fallhøyde. Dette kan gå alle veier. Vi har altså tenkt å spørre våre lyttere om de kan sende inn forslag til en sangtitel. Og så skal vi lage sangene i slutten av sendingen. Så det blir dagens konkurranse da? Det blir på en måte en slags konkurranse for vedkommende som da får fremført sin sang på slutten av dagen. Kan da rett og slett feire med å få seg en P3-T-skjorte i posten. Oi. Og pluss at selvfølgelig det blir jo stas å få den spilt på en norsk radio. Så send altså inn forslag med sangtitel, kanskje litt om hva sangen skal handle om. Send inn med kodeord OFAG til 1987, eventuelt e-post ofag@nrk.no. Jeg tenkte kanskje for å forklare det litt bedre, ja. Selv om folk flest burde ha skjønt det nå, så er det alltid noen der ute som ikke skjønner det helt, og Neida, det var ikke meningen å være stygg. Men Geir, kanskje du kommer med et eksempel? Jo, jeg ser en kalender her som det står Hordalandsnaturen 2005. Ja, ok. På? Ja, det er fint at du ser det, men det var det vi skulle synge. Det er det dere skal synge. Hordalandsnaturen. Vegard. Ok. Jeg går ut over veien og ser meg litt rundt. Der kommer det et tre som er både grønt og brunt. Det er flott å se på i Hordalandsnaturen. For eksempel. Ja. Det blir ikke bedre enn det. Jo. Det var jo veldig bra. Syns du det var gøy? Det hørtes jo nesten ut som dere hadde forberedt den på forhånd. Cool. Skal jeg komme med et eksempel til? Ja, ok. Jeg er jo veldig lite kreativ. Trykk på den knappen som heter frakoble. Oi, ok. Da vil jeg ha en kazoo-intro, ok? Ok, begynn med kazoo-intro da. Ikke gående. Ok. Trykk på den knappen, det står frakoble på. Ja, så trykk på den knappen, ellers må du nesten gå. Trykk på den knappen. Sånn, ja. Men send altså inn, og så skal vi kåre den fineste titelen som skal få sin egen sang spilt her på NRK Patreon. Nå kommer det noen som har forberedt seg på forhånd, heldigvis. Det er Gwen Stefani med I Know You Cool. Jeg hadde en Fisherman's Friend i munnen, det beklager. Det må du aldri ha på radio! Jeg vet det, men ikke vant med radio. Rookie! Ja, det var også Gwen Stefani med I'm Supercool, eller ikke? Nei, Cool er det hun heter. Ja, du, det var utrolig gøy tydeligvis med sangtitelkonkurransen vår, for jeg har fått inn masse forslag her. Det sa
in the mailbox. Og vi skal ta så spille en som ikke kommer til å vinne, men Gi meg en, som jeg altså. synes var veldig gøy. Det er bare Vegard som ser det. Du kan ikke synge hele sangen, du kan bare synge refrenget. Ja. Ok? Og det er en som har sett inn det står ikke hva han heter, men det er en som har sendt inn titelen Dorte Skappel fikk seg penis. Dorte Skappel fikk seg penis. Ja, Ok. Det var en dag og Dorte, hun vakna opp. Hun tenkte utringning er ikke nok. Nå må jeg få meg kokk. Jeg må få meg kokk. Men få meg penis. For utringning er ikke rock. Det er nok ikke det. rock nok. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Vi skal få mer sangtitler. Bare fortsett å sende inn. Og det er veldig fint at, folk kan sende inn litt sånn begrunnelse. Eller hva skal sangen inneholde også, i tillegg til tittel. Jeg synes Dorte Skappel var mer nok. Ja, Der fikk av og til er det nok. Jeg fikk plutselig veldig mye. Ja da. Husk å sende inn på SMS til OFAG. Kode 1987. OFAG 1987. Eventuelt til mail, som er ofag@nrk.no. Nå er det klart for en ny 1002 fantastiske facts. Skal jeg lese litt fakta om dette heftet i seg selv? Ja. Fordi at heftet vårt, 1002 fantastiske facts, det er utgitt i 1995, så det kan være litt utdatert på enkelte ting, men det er sikkert en 3-4 facts som ikke er helt oppdatert. Det bør gå greit. Det er en bok. Det er morsomt å gå på oppdagerferd i. En gullgruve av kunnskap og en inspirasjon til undring over vår fantastiske verden. Ja. Og den går ut på at du, Vegard, gir meg et tall mellom 0 og 1003. Jeg skal finne faktet. Ok. Ja, Kom igjen. jeg tar 249. 249. Mhm. Det er helt perfekt. Det har vi her. 249. Når et menneske tar seg en lur på en time, forbrenner det like mye energi som skal til for å koke vann til 6,6 kopper te. Jeg hadde tippet 6,8. Ta ett til, da. Ja. Rakk ett til. 730. 730. Blank. Jøss. Høy i hatten i dag. Mm. 730 blank. Mars har en tynn atmosfære, men ganske hardt vær. Analyser av 50 000 bilder viser at det finnes opp til 6 kilometer høye skypumper på planeten. Oi. Flaks at du ikke bor der. 1002 fantastiske facts. Connection med hva står det? X-Locker? Lover. For jeg har skrevet med en penn oppå navnet. X-Lover. Kjempeflott. Kjempeflott. Jo, men det er det som er så kult med radio, da. At det kommer litt sånn musikk mellom snakkingen. Det er jo et gammelt fenomen. Det er ikke noe vi har funnet på. Men vi synes at det kanskje hadde fungert på andre måter også, snakket vi om i går da, etter vi hadde hatt vårt første sending. Det er jo veldig deilig for oss som står her i radiostudio å kunne snakke litt igjen, og ta en pause og liksom tenke på andre ting også. Og så i tillegg, hvis det er noe vi skal snakke om senere, så sier vi det kanskje før sangen. Ja, nå kommer Desmond med Kakk med Desse, og vi skal snakke litt om Gutta Boys. Det får du etter sangen, sant? Og så kommer sangen, så kommer Gutta Boys, vet du. Hei, vi er Gutta Boys, og sånn. Ja. Og vi tenkte at kanskje folk skulle bli litt flinkere å bruke musikken som et litt sånn avbrekk og pauseinnslag. Og for å gjøre det lettere for folk å forstå, så har vi laget et eksempel på en situasjon der dette kanskje kunne være en fin løsning. Bodø-kontroll, det her er SAS Bråtens 378, vi er på 5000 fot, vi har fullstendig motorhavari på begge motorer og mangler hydraulisk trykk, vi må ha en landingsbane umiddelbart, over. Ja, det her er Bodø-kontroll, og vi har funnet en midlertidig landeplass til deg, så du kan få plassert flyet ditt på. Du skal få vite hvilken det er etter I Wish I Could Fly med Roxette. Sant, altså, å løse det på en veldig grei måte. Ja. For noe av nøkkelen i en sånn situasjon er selvfølgelig å få ned stress, ikke sant? Ja, beholde roen. Klart å Roxette er med på det. Du har jo flyutdannelse. Er dette en gjengs måte å løse det på? Ja, det blir stadig mer populært. Det er mye brukt? Ja, spesielt i Øst-Europa så er det veldig og på Flesland bruker vi også Tårnet på Flesland er veldig glad i den der Lenny Kravitz I wanna get away, I wanna fly away. Selvfølgelig, selvfølgelig. Så det skjønner jeg veldig godt. Har du noen gang krasjet i fly? Nei. Jeg holdt på å fly inn i en flokk med svaner en gang. Hvis du hadde gjort det? Hadde du dødd? Nei, svanene hadde nok dødd inni Mixmaster. Hvis du dør, hvem vil du skal overta som programleder i O-fag? Du kan velge av alle i hele verden. Ja, Geir vinker her. Geir Barstein, det var kult! Han er jo allerede. Ja. Så det kunne gått så kjapt. Ingen hadde merket det engang. Nei. Du hadde blitt skutt nå.
Hei, jeg heter Vegard. Nei, du kunne sagt Geir. Ja, vi hører litt popmusikk. Ja, Tise Morse, ja. Vi skal høre mer om Morse etterpå. Det velrenommerte morsekurset vårt. Som på full fart vei inn. Full fart vei inn. Snok, svett og tårer med Snok. Jeg har aldri skjønt hva den sangen handler om i det hele tatt. Nei. Han tøff da. Stand up at you want. Men altså, Snok, svett og tårer, jeg skjønner ikke det engang. Skjønner svett og tårer, men jeg skjønner ikke Snok. Kom til poenget. Poenget er at jeg skjønner ikke Snok, svett, tårer. Ok. Ferdig med poenget. Nytt poeng. Hei, velkommen du hørt på O-fag på NRK P3, kanal for deg som er ung og hipp, og resten også. Og akkurat nå så har vi en konkurranse gående. Fniser du litt der borte? Ja. Så god stemning. Ja. Flink det. Fordi at vi har en konkurranse som lyder som følger. Hei lytter, vil du være med på denne konkurransen? Vi holder nemlig på med noe artig. Vi ber deg sende inn sangtitel og forslag til sangtitel, og så skal vi spille denne og premiere den beste. Interaktivt. Hvis du har lyst til det, så kan du slenge deg på denne her. Send kodeord OFAG til 1987, eventuelt ofag@nrk.no. Gjør det. Har vi fått noen svar? Det vet jeg at vi har. Vi kan ta et eksempel her nå. En litt rolig en. For her er en som har kommet inn med bare begynn du. Okay. En melding der står sangtitelen 'Magi kan beseires med saks'. Ok. I dag så jeg en flygende laks. Magi kan beseires med saks. For eksempel. Det var fint. Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Western. Skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Tipper folk allerede har begynt å glede seg til Fiff. Det er ikke så lenge til. Tipp hvilken bokstav det er. Kan ikke si Vi det. er altså kommet til morsekurset vårt, og vi har nok hele Norge sittende og lyttende i spenning. Det er altså et morsekurs som skal lære alle morse i løpet av sommeren. Og vi har med oss Bjørn Western, som er vår ekspert på området. Bjørn? Jeg heter Bjørn Western, og skal lære dere morse efter et nytt system, Western-systemet. Ja, det er veldig fint. Og i går så lærte vi selvfølgelig den første bokstaven i alfabetet A. Tita. Jeg vil bare si noe generelt om systemet til Bjørn Western. Ja, ok. Det er et ornamote-poetisk system. Greit. Og det synes jeg at vi skal få med. Ja. Det er veldig essensielt med hans system. Ja, vi skal komme tilbake til det. Men nå skal vi ha litt musikk først. Du hørte den først på P3. Ja, det er Margaret Berger, ja, med Samantha. Det kan vi si. Så kommer her. Det er ikke så lett, vet du. Jo, det er lett. Ja, her kommer hun. Margaret fra Idol. På direkten. Nå! Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Western. Skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Ja, og i dag, siden vi hadde A i går, så er jeg selvfølgelig kommet til B i dag. Der er en veldig naturlig rekkefølge på. Folk kommer til å skjønne det etter hvert. Ja, såkalte alfabetet. Og du har, som seg hører bør bra, funnet ut litt grann om bokstaven B, som generelt. Jeg kunne en del fra før. En opplysning jeg måtte hente inn i tillegg. Men jeg kan dele det med lytterne, og bokstaven B, det er den andre bokstaven i det latinske alfabetet. På natofonetisk så uttales bokstaven som bravo. Og det høres ut som en veldig positiv ting. Bravo! Til tross for at bokstaven B faktisk har en litt negativ ladning. Ja, det har den. Den har en negativ ladning. B-film. B-kjendis. Sant? Den type ting. I tillegg så er det ofte forbundet ulykke med bokstaven B, fordi det ser ut som et fastklemt 13-tall. Der 3-tallet og 1-tallet har knuget seg sammen til å bli en slags ulykksalig bokstav. Når vi skal snakke om egyptisk hieroglyfteknikk i forbindelse med bokstaven B, så er det litt spennende fordi at bokstaven B kommer fra en tegning av et hus. Og Gud hjelpe meg. Det hadde jeg aldri kommet på selv. Nei. Det ligner jo ikke i det hele tatt, og jeg tror ikke jeg skal prøve å forklare det. Det finnes grafiske sånne tilnærmingsillustrasjoner på internett. Det er den nest minste brystkoppstørrelsen du kan ha. Nå begynner det å hjelpe. Nå begynner det å komme seg. B-kopp, da er du synlig. Og jeg husker at en i klassen min,
i 8. klasse kom og sa, jeg har fått B85, og da var det sånn, halvsykker, hun har fått B85. Så det litt, da kan du begynne å skryte. Hvis du har B i postkoden, hvis du sender et brev til Canada, ja, da kommer du til Nova Scotia. Og Nova Scotia for øvrig opphav for en hunderase, Nova Scotia Duck Tolling Retriever. En spennende dyrart som ser litt ut som en golden retriever, men litt mer brun i pelsen. Den også veldig mottagelig for hoftedysplasi. Det var alt om bokstaven B. Ja, vi tar en til. B, B-bib-bib-bib. Dere hører lyden, ikke sant? B-bib-bib-bib. Dere hører B-en, og dere hører da morsetegnene. Det kan jo ikke være noe annet enn en B der når han sier B-bib-bib-bib, ikke sant? Det har han jo helt rett i. Det så sant, så det sagt. B-bib-bib-bib. B-bib-bib. Den veldig fin. Skal vi høre den en gang til? B-bib-bib-bib. B-bib-bib-bib. Ja, det nydelig. En gang til. B-bib-bib-bib. Det høres litt ut som baby-bib-bib. Baby back rib. Baby back rib. Den veldig lett å ta feil av når man hører en D-did. Det kommer vi tilbake til om 2 dager. Ikke forvirre elevene nå. Nei. Full fokus på B-bib-bib. Vi kan si litt... B-bib-bib. Tusen hjertelig takk. det som at dette jo et såkalt onomatopoat... Nei, hva det? Onomatopoetisk. Helt korrekt. Et såkalt lydmalende system. Dette western-systemet. Det vil si at man skal ikke gå innom dette tradisjonelle prikk-og-streke-allegorien med morse. Man skal kun konsentrere seg om lydene. En B ikke strek, prikk, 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 eller noe sånt. Det rett og slett bare B, bib, bib, bib. Bjørn, vi hører på deg en gang til. Vel, det kanskje slitsomt, dette her, men vi må gjennom det. En B, hva sa den? Det riktig. B-bib-bib-bib. Da kommer musikk. B-bib-bib-bib. B-bib-bib-bib. Det var The Verve med Bittersweet Symphony der, altså. Vi har fått inn veldig mange fine SMS-er i konkurransen. En fryd. Og folk kan fortsette å sende inn på kodeord OFAG til 1987 hvis de har en sangtitel som de vil at vi skal synge i slutten av dagen. Da kan de vinne en P3-T-skjorte. Det jo ikke dumt. Bård, hei. Skulle du spille litt ukulele nå? Jeg tenkte, fordi jeg har brukt mye gitar da. Ja, fordi at nå tenkte jeg skulle gi deg en som du ikke har hørt på forhånd. Ja. Er du klar? Ja. Nå skal du egenhendig lage... Jeg har ikke hørt de andre på forhånd heller. Ja, du har hørt det litt før. Ja, den ene, ja. stemmer. Så nå skal du høre her ifra Roy, har vi fått Likkiste. Likkiste. Jeg ligger her alene. Frys på beinet. Den var ikke helt på høyden. Nei, men du brukte alt for lang tid. Ja, for det ble for mye sånn her. Det skulle gått rett på sånn. Likkiste, likkiste, jeg legger her, det var det jeg visste. I min likkiste. Ok, greit. Vi... Ukulele tror ikke jeg var en hit. Jo da, det kan bli bra det. Vi kjører videre. Hei og årsak til nyhendnad. Klokka 12:45. Mitt navn Brynjar Kvam. Først innomlands. 2 av de 3 som i går ble meldt sakna i Jotun heimnaden, og som senere ble rapportert funnet, diverre meldt sakna at lavinehunderne som angivelig fant de 2 innrømmer i dag før nyhendnad at de løg på seg at de hadde funnet de 2 kun for å få street cred blant andre lavinehunderer. De 2 altså førebels fremleis sakna, men i god behold i Jotunheimdomen. Mer om denne saka i nyhendnad i morgen. Nå uten dom. De 7 tyskerne som i går ble funnet i Tyskland, var ikke ensomme. Tallene i Tyskland holder frem med å stige, og flere tyskere har nå meldt seg. Og nyhendnad sin reporter Per i Tyskland. Og hvordan stemningen der nå, Per? Her i Tyskland det ragnarok av tyskere. Uskyldige kvinner og barn vandrer rundt i gatene medan myndighetene freister å telle nøyaktig hvor mange tyskere som i landet. Du hører på nyhendnad. Mitt navn Brynjar Kvam, på Framhør. Det var altså Magnus Eliassen, Louis is happy. Kjekt for han det. Vi kommet til rett og slett avslutning. Vi må kåre en vinner her i kveld. Og jeg må bare si, av mine 2 radiodager, dette maken til folk som sender inn det? Ja, det helt enormt.
Det var ikke Kanskje du bare leser opp noen titler som vi dessverre ikke kan lage? Ja, her er en som har sett inn 'Sitting on a cock of a gay'. Det var veldig barnslig, men likevel veldig fint. Og så er det veldig mye sånn heimbrent og fyllesjuk, hestehandleren og grisebonden. Det er veldig mye fint. Jeg kan ikke lese opp alt, det var veldig mye fint. Lite og gult er det en som sier. Men jeg skal velge en, skal ikke jeg gjøre det? Som jeg vil. Ta en da, men da må vi lage en som er litt lang, som har kanskje et vers og et refreng. Ja, jeg har nemlig skrevet ned en, men nå finner jeg ikke igjen, så jeg vet ikke hvem som sendte inn, men det skal vi finne ut. Vi kaller den Mr. X. Mr. X. Fordi jeg har skrevet ned titlen, for den synes jeg var så fin. Og her kommer sangen. Du begynner, Bård. Ok? Og den heter Today I Got My Grand 3 Up and Running. Er det greit? Ja. Bare begynn du. Today, I got my Grand Prix up and running. I got my Grand Prix, it looks stunning. Yeah, I got my Grand Prix up and running. That's me. It was a Grand Prix, and I have a foot. I took it up by the root, and then I stuck it in with the tiny pin. It looks so fucking great. It doesn't look like a yet. Looking in the wood, feeling like I should. Feeling great. Cut it by the knee. And then I got my Grand Prix today. I got my Grand Prix up and running. I got it up and looks so stunning. I got my Grand Prix up and running. Tusen takk. Musikk. Ingen tvil om det. The Rockefeller Skank. Visste ikke at den heter. Jeg tror den heter Funk Soul Brother. Men det går greit. Nå er vi rett og slett kommet til veis ende. Vi skal rett og slett runde av. Jeg har bare lyst til å si og nevne først en sangtitel som jeg synes som kom inn her, som ikke dessverre kom med, men den høres altså sånn ut. Ich liebe der Glockenspiel und meine Spitzbart. Tror jeg kunne blitt en veldig... Det kunne blitt en veldig fin en. Dette tror jeg vi skal gjøre igjen. Det var gøy. Ja, det og vinneren av hele gildet ble jo Knut Allan. Knut Allan, vi fant ut hvem han var. Knut Allan Kristiansen, gratulerer. Du skal få en P3-T-skjorte i posten. Som er tøyt. Så vil jeg bare minne på vår internettside på nrk.no/ofag. Der kan du skrive inn i skoledagboken. La merke til det går at det er faktisk en del som har gjort det. Ja, så fint. Så det er jo kjempehyggelig. Få en liten sånn community der, sant? Blir litt sånn en gjeng. En fin gjeng. Og så kan man også lære seg mer morse. Man kan sende morsemeldinger til hverandre. Og det, jeg liker å si det litt sånn humoristisk, det er det jo ganske morsomt. Ja da. Mannen som lo i bakgrunnen der var Geir Barstein. Han har produsert sendingen for oss. Musikken er også produsert av Jørgen Hegstad. Snart kommer radioresepsjonen her, og nyhetene skal leses opp før det av Amund Grepperud. Og det er vel kanskje normalt å takke deg også, Bjørn Mesteren? Og det er absolutt helt normalt. Helt normalt og på sin plass. Tusen takk. Her helt til slutt kommer Jim Sterk, som forteller oss at it is all right. Og det tror vi på. Vi har hatt en kjempesending. Vi er glad i dere. 5, 4, 3, 2, 1. Vi snakkes i morgen 12-1. Adjø. Ofag hele sommeren på P3. Ofag med Ylvis på P3.